folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Som dere sikkert ser, så er jeg tilbake på Zoom. Det er veldig, veldig hyggelig å være tilbake. I dag så tenker jeg at jeg skal gjøre noe veldig produktivt, noe som kommer til å hjelpe meg veldig masse i fremtiden. I alle fall med tanke på husbygging og bygging av lykte, chest, egentlig alt sammen. Det kommer til å hjelpe meg veldig masse. Og det tenker jeg at jeg skal ta og lage en liten træfarm, det er det jeg tenker på. Så jeg har tatt og gjort en del ting off-cam, ikke så veldig masse, men litt randet, har planlagt litt randet på hva jeg skal gjøre. Så det jeg skal ta og vise dere og fortelle dere litt randet i dag. For som dere sikkert ser, så ser dere over her også at her er en del spruce trær. Her har allerede suttet opp en spruce træfarm. Det gjorde jeg på en streaming-gang, og det ble egentlig veldig, veldig bra. Den fungerer ganske bra. Det er ikke noe, automatisk her. Dessverre, jeg gjør det på den vanlige tradisjonelle måten med å hugge ned treet. Kanskje veldig tungvint, men jeg valgte i alle fall å gjøre det sånn der. Jeg gjorde det. Ok, yes, så uansett skal vi se her nå. Jeg skal ta og gå ned her. Så skal jeg gå ned bort hit. For som dere sikkert ser, så har jeg en del ting som er litt uferdige. Jeg har ikke gjort ferdige ting. Huset er ferdig, det med taket og hele pakka. Jeg kan ta og vise dere det veldig kjapt her nå. Satt opp lykte for sånn som dere vet det. Men huset er ferdig. På brygga der så er det en vei som skal inn, og så skal bortover bort hit og inn og connecte med den der. Skal vi se, jeg skal bare ta og vise dere bak seg veldig, veldig kjapt her nå. Skal bare se om dere får litt glimt på den. Ja, skjedde ikke så veldig bra, men jeg er i alle fall ferdig med den. Ja, det interiøret er jeg ikke ferdig med. Jeg vet ikke helt sikkert om jeg skal begynne med interiøret heller, for jeg ønsker bare å ha det her til bare sånn pynt, basically. Jeg synes det ble veldig fint. Men denne veien her, den går jo bortover. Så går den oppover her, og så skal en fortsette bortover her, ned her, litt oppover her, og så ut den sprekka her av dalen. For da er det her i alle fall en mulighet på å komme seg ned til liksom Nordavindsdal, eller hva den er kalt det her. Jeg er veldig usikker på hva jeg kalte byen. Så det er det jeg skal ta og kanskje ta og sette opp en bru eller noe sånt oppi her. For jeg har allerede tatt og plassert to lillipels her, så jeg kan bare hoppe over her og og komme rett over, så slipper jeg å gå over vannet. Nå fikk jeg jo Frostwalker på en bok, det vil si at når du går på vannet så blir det fryset is og Death Strider. Og det vil si at det går inn for det. Men jeg vil også sette opp en vei i en eller annen plass her. Det er det jeg ikke vet helt hvor, for jeg vil sette opp en vei. Det er det jeg vil gjøre, for her har jeg begynt på en vei. Jeg har det, jeg har faktisk satt og fjernet en del her. Men jeg har i alle fall begynt på vei. Her skal det komme opp en del stolper som kan lyse bli denne, for her skal det bli da en stor farm av et eller annet. Ja, her er i alle fall spruce. Tenk at jeg skal gå videre her. Her skal jeg ha en liten farm. Jeg tenker at den blir her på, skal vi se her nå, på høyde, eller på, oi, shit. Hvordan klarte dere der? Jeg er så klønne. Ok, men i alle fall her da. Her tenker jeg start. Så hvis jeg tar og fjerne til hit, så tenker jeg at jeg har en god start, og da må jeg bare begynne å fjerne alt det er dørt der. Å herregud, det tror jeg kan ta litt tid. Jeg tror jeg satt at du kan ta en del tid, det tror jeg. Så jeg skal ta og fjerne alt det her, og så er jeg snart tilbake. Så da har jeg tatt og fiksa hele bakken her. Nå er jeg klar for å sette inn trær. Det ja, selvfølgelig så ble det natt med en gang jeg gjorde det. Kanskje jeg skal ta vekk den lille biten her, så jeg bare får, vet du, kanskje jeg skal ta og gjøre det. Det blir kanskje litt bedre. Nå fylte jeg akkurat igjen det der på grunn av at det var vann der, men jeg tror kanskje at det blir mye bedre hvis jeg tar og lager det sånn her. Så tar jeg bare vekk det her. Forresten så kommer jeg helt garantert til å fortsette. Oi, hva er det her for da? Hvorfor skjer det der? Kanskje jeg tar og ødelegger litt for fort. Jeg kommer garantert til å fortsette med det her på en av mine streams. Selvfølgelig kommer jeg til å streame veldig mye sånn. Jeg kommer til å fortsette med det her. I dag så er det vel den 4. juni. Jeg kommer sikkert til å ha en stream i dag, en stream i kveld. Så jeg kommer til å fortsette på det her, men jeg kommer til å fortsette på det her uansett. For den tror jeg er farmen noe som kan forbedre seg hele tiden, rett og slett. Tenk også å ha noe bare sånne små ting og sette opp noen sånne små sånne eplefarms. Og bare sånn, ikke at det er eplefarms for å få epler, men bare sånn det skjer sånn som de gjør in real life da. Det blir kanskje litt vanskelig å forklare det, men det er i alle fall bare for pynt egentlig. Ikke på grunn av at det er en eplefarm, men bare på grunn av at det er sånn
pynte farm ding dang, i hvert fall skal se litt bedre ut. Hvis dere forstår meg her. Det kan være at veldig mange ikke forstår meg, men jeg skal vise dere når, den tiden kommer. For nå har jeg i hvert fall en supersvær plass her nå. En supersvær plass der jeg kan bruke det å farme trær på, så det er supert. Sånn, skal vi se, der må jeg ta og fylle inn det her også. Det tror jeg skal gjøre vel etter hvert. Men i hvert fall nå skal jeg ta og fylle inn den træet som jeg ønsker å ha her. Her er selvfølgelig også veldig mye andre ting også. Skal vi se, jeg skal ta med det her da, ta med sten. Skal jeg ta og putte den her i hånda. Skal jeg ta og... Oi, sånn. Altså, herregud, hvor... Oi, det er det nok fort. Altså, jeg begynner å lure på det her monsteren, altså. I hvert fall skeletten, for de har jo sånn super range tingetang-tang. Altså, de tar jo så super fort. Det er jo helt sinnssykt. Det er jo helt crazy. Jeg har lagt ut en kiste og en craft der borte her, så jeg skal bare ta og slenge fra meg litt denne støffen her, sånn som for eksempel litt dirt, litt gravel, det her bruker jeg forresten til veien min, kanskje litt stein, sand og det her, basically. For jeg skal ta og sette opp birch nå, men jeg glemte å ta med, nå har jeg siltet her da, jeg glemte å ta med noe kull, og nå, ja, jeg glemte å ta med kull og ha noen torches, for torches trenger jeg. Det gjør jeg. Ok, skal vi se hvor langt den her unna veien. Den er 1-2 her og 1-2. Da fungerer det kanskje hvis jeg tar og setter opp en her. Begynner her i hvert fall. Begynner der. Ok, begynner der. Så går det 1-2. Hvor mange avstand har jeg egentlig? Var det 3 jeg hadde, tenker jeg meg. 1-2-3, og så ja, ok. Ok. Da tror jeg vi gjør det her. Da tror jeg vi gjør det litt. Da tror jeg vi starter her, ja. I alle fall, 1, 2, 3, og så har jeg den der, nei, sånn, der, 1, 2, 3, der, 1, 2, 3, der, og der, 1, 2, 3, og så tar vi den, og der. Og da blir det også en her, 1, 2, 3, og så en her, og en der. Plasser 1, 2, der ja, 1, 2, 3, supert, skal vi se her nå, skal vi bare ta og plante alle dem her. Skal vi se her nå, der vet du. Kom igjen da. There we go. Som jeg sa, og hugge noen trærne etterpå. Fordi at jeg skal på en måte gjøre akkurat det samme som jeg gjør på spruce farmen her. Skal jeg gjøre, jeg skal ta og vise dere også. For dere ser under her, så har jeg litt mønster der for å bare markere på hvor det er. Så det jeg skal ta og gjøre, det jeg skal ta og hugge ned trærne her. Og så skal jeg lage et sånt mønster, organisert ting under her. Men først og fremst så tar jeg og ødelegger en blokk som er under her, så jeg har en liten pel inn på hvor det skal være. Der. Og så sånn der. Så tar jeg bare og refille, eller sette tilbake dirtblokken når den tiden kommer. Når jeg har fått meg nok. Ah, en raring ass, det er skikkelig artig egentlig. Sånn. Det blir selvfølgelig tyst hjemme, jeg må ha torches også. Og så skal jeg ta og fylle opp her den her på stream. Jeg skal også ta og legge litt bedre veier, siden jeg synes den veien her var litt liten. Skal ta og legge enda større vei. Det må jeg også ta og se på stream. Det er sånn veldig mye ting jeg kan gjøre på stream. Det er også som jeg selvfølgelig også gjør en del andre ting. Og på episode. Men i alle fall, jeg har begynt skal vi se, jeg har i alle fall begynt nå på trefarmen, så dere er klar over det. Jeg kommer til å ikke fullføre det her på stream, men jeg kommer garantert til å komme mye mer lengre enn det jeg kommer. Så absolutt, for trær, det er noe vi trenger hele tiden, det er noe vi kommer til å trenge veldig mye. Også med sand også, altså nå kan ikke jeg gjøre noe med sand, men jeg må også lage noen nether portals. Jeg må ta og lage veier til forskjellige biomes, for eksempel sånn savanne biome, clay biome, absolutt alt sammen. Jeg må ha en plass for å dra dit, og da må jeg lage mitt eget system for det. Må jeg ta og gjøre. Så nå ser dere her også at det begynner å komme en del saplings. Jeg skal bare ta og vise dere veldig kjapt her, så jeg lærer dere en bitteliten ting her også. For altså, jeg tar birchwood her, og så lager jeg birchwood slabs. Sånn. Og så tar jeg og et lite kors, eller et lite kryss, kan man vel også kalle det, med en slabs. Der, og så en sapling bit da, for da vet jeg i alle fall hvor det skal være. Det er veldig, veldig smart, og jeg er jo en person som liker å spille mye survival og ikke kun det der, så vær så god. Du trenger ikke å takke meg. Det er bare hyggelig at du ser på videoene mine. Ja, nei, men det er artig, det er det. Kanskje da gjør sånn her, sånn, og gjør sånn, så blir det mye lettere, og da går det mye mer fortere. Det som skjer her er at jeg må selvfølgelig ta og plassere ut en del mer dirt.
For det her blir jo stygt, vet du. Det blir stygt sånn der. Så må jeg bare ta og fylle inn litt randet, så det ser litt mer, det ser litt bedre ut egentlig. Ja. Jeg må ta og gjøre det. Det er sånn det skal skje. Så nå kommer det jo saplings hele tida. Det er superflott. Vi har ikke kommet så langt egentlig. Vi har jobbet et lite skritt. Jeg har jobbet veldig lang tid nå, jeg har jobbet 20 minutter. Så, men yes. Da vil jeg si tusen hjertetakk for at du så på episoden. Hei, det var veldig, veldig hyggelig å spille Sony i dag. Og jeg gleder meg veldig masse til vi klarer, eller til vi begynner å bli ferdig med den treformen her. Så jeg tror at den her tror jeg kan bli giga altså. For tre er noe vi virkelig trenger, som sagt. Så må jeg si tusen hjertetakk for at du så på episoden her. Ta gjerne også legge en tommel opp. Det er kjempekult om du viser den støtte. Ta gjerne også kommenter, ta gjerne også abonner. Og så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.